socializa? Have you gone? ¿Viste acá? Es un comandil. Estoy haciendo la toda desesperada, pero no, sorry, pero no vine. ¿Desesperada? ¿Y él? Yo, Henrique. Tilbudet mitt er 5 år, og han kan slippe med 2. Juryen på min side. Åh. Og det hjalp ikke akkurat med det lille priset du kom med i går, kanskje? Jeg mener, du kan ikke komme drassende med den type informasjon helt på tampen av saken. Det helt uaktuelt. Så jeg litt overrasket over at du nå virkelig tror at... For det første at du har en sjanse til å vinne, og at jeg skal ta deg seriøst på en deal. 5 år, ikke snakke. Får du frikjennelse? Pust. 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 La oss snakke om noe annet. Ok, det